Liksom. Ja, fikk du bildet? Ja, så jeg sa nice, man. Ja, fresh, man. Damn again. Damn again. Kostet sikkert noen grinn, den. Ja, jeg har ikke sjekket, men jeg regner med den. Hæ? Faen! Jeg er jo, å faen, man! Og det ene med det tryder ditt, man, what the fuck, man. Jeg var... Faen, hva var det greia med den snappen du sendte meg en gang? Var det lille bildet av meg? Lille bildet av deg? Ja. Det var fucka, man. Liksom... Det var liksom... Alt var svart, og så var det lille bildet av meg. Åh, han er dritmikk! Hvor er han? Oh my god. Åh... Nei, venstre til Erlend. Venstre, Erlend. Du kan reste meg, Erlend. Han er til høyre nå. Han er rett i høyre hjørne. Ja, bra, bra. Venstre, Erlend. Venstre! Kom igjen! Hvordan fikk han resten da? Hvordan fikk han den? Han er dritvig da. Hvordan fikk han resten, mann? Så du det, eller? Hva faen? Nei, jeg kan ikke bruke våpen der, altså. Jeg må ha haken. Jeg hadde drept dem for lenge siden jeg hadde haken. Jeg kan ikke ha trespass. Nei, og så kom Trunk med en avfron sin. shit. Da vet vi alle rusher i hvert fall, da. Ja, bare spam nade til døren. Jeg har ikke nade, ok? Jeg har ikke nade nå. De er ikke her nå. Jo, det er det. Nice. Let's go. Åh, så jævla stalking uten nade. Oh my god! Han er høyre. Jesus. Faen, man. Nå dit! Det er liksom, Trespasser tar jævlig damage, men det er liksom, at den her burr skal fucke deg jævlig opp. Ja, jeg vet, man. Det er liksom det lille pusterommet da, man kan fucka så jævlig. Da kommer jeg i min helt helvete. Jeg prøver å gå høyre nå, jeg får jo tilfelle. Faen, ass. Ja, greit. Vi kommer her for det. Nei, en som er her. Nice. Ja, han er sikkert ute og sniper. Han er ute og sniper igjen. Vær forsiktig, da. Petrik! Endelig møter vi noen vi fucker, man. Digg, ass. Yeah! Jeg er mer dritt enn vår, man. Jeg håper alle husker at toppen buffs, da. Ja. Hold kjef! Ok, jeg tok det på. Hallo, ja. Det er en hyggelig, da. Hva faen, ass. Ja, de kom ikke inn, da. Ja, de går ut. De kom mot deg, Mago. Hvis ikke han sniper ut igjen. Okay. Ah, de sniper ute. Oh. Yeah, I need some backup over here, guys. Her. Oh shit, jeg hittet. Sniper ut, altså. Jeg skal chill her sånn at jeg får en nade. Dere klarer det, eller? Åh, han har ikke health, jo. Oh my god, han er så weak. Åh, nå er Sholans er fullt nå. Han er så weak, oh fuckers, hvor er dere? Nei! Frank, hvor var du? Fuck, Trespass! Jeg gjør ikke damage engang, jo! Jo, D-damage. Oh my god, man. Han var så weak! Mulig! Jeg er fucka, man. Greit, I get it. Jeg er fucka, man. Goddammit! Goddammit! Han sitta med sniper, man. Jeg tror jeg bare trytter meg en gang. Døra bare pusher. Helt ærlig. Don't let me go. Nei, jeg hadde trynet, ass. For stay, we will die together. To sniperne igjen. Ja, der var det borte igjen. Han er fitta der, altså. Kan du gjøre noe annet, eller? Jeg går ut, ja, Franco. Ja, så treffer han meg, da! Ja, vi trader. Han kommer inn på like mitt nå. Han kommer inn. Ja, jeg tror vi støkker han. Nei, han er helt til høyre. Han går for revive, men han går for revive. Han kommer mot døra, han kommer mot døra. Nei, han går ikke. Han går for revive. Han er på døra, han pusher deg. Faen, da! Faen, altså. Hva skjer, da? Don't let this be the end. Du jinxet det, Mago. Du sa vi møtte noen som var dritt. Jeg får jo kill jeg da, ok? Ja, skal du bare... Hva skal vi gjøre? Alle gå ut. Fikser ikke det, jævla sma... Sniper helvete, altså. Fikser det, faen. Jeg blir kjøret til. Nei, jeg vet det. Sniper i spillet er for idioter. Heavy ammo available. Han har boblet, mann! Åh, du kødder! Bare push han! Ja. Fy faen, mann. Ja, de brukte to super, mann. Nova bomb, mann. Det er greit, mann. Jævla. Han er ikke så veldig safe, da. Han brukte i hvert fall to super, da.
Oh my god, man. Fikk, han kommer bobla, vet du. Ja, point er ute, hva faen stemmer det, shit. De kan ikke noe, de pusher her inne, man. Pass på. Ja. Ja, det gjorde de. Granat. Han feilet så jævlig. Han kom fra døra. Hvor jævlig han tok meg. Se på han. Kom igjen, Frako. Ja, takk og lov. Ja, ja, herregud, slapp. Jeg hadde full kontroll nå. I got it under control, man! Ja, jeg hørte det, da. Har alle supercharge nå, eller? Ja, jeg har super. I don't know. Ja, super. Bare, ja. Jeg venter neste runde, så jeg prøver ikke å bruke noe. Bare vær forsiktig når det går inn, da. De har jo ikke flere super, de kommer ut og pusher for alt i verden. Har du ikke flere? Ja, jeg går uten ingen. Han brukte overmann inne, mann. Han feilet. Ja, jeg ble stønnet. Bare vær forsiktig. Ok, nice. Let's go. Jeg er med deg, mann. Bak dere! Bra. Oh shit, hva er det mitt da? Oh my god. Hva er han da? Jeg vet ikke, mann. Jeg vet ikke hvor det vandrer like enn da. Det er her borte. Tok og kastet på en jævlig lang tid. Han er i spawn. Han har sniper, så bare careful da. Hei, nei da. Han har stått i spawn der da. Må han gå rundt, eller? Nice. Ja, vi er to syv bra, vi øper det fucker, ass. Bare burde ikke fucka opp, man, faen. Bare hvis dere går... Håper vi stikker på midten, altså. Jeg prøver å gå helt rundt. Ok, da går jeg inn. Ja, det hadde nå vært litt sånn som det går bra, men. Bra, for faen, nå var jeg ikke inn, altså. Ja, de er ikke her. Ja, de sniper ute. Bare ikke peaked, og jeg låter meg. Hvor fuck er det, man? Ja. Han er gæren. Ja, jeg går rundt. Jeg går rundt, jeg aktiverer golden, faktisk. Jeg gir ikke det greiene der. Nei, jeg blir med. Hvor er han? Hvor er han? Ærlig talt! Oh my god. Jeg måtte, ass. Jeg fikk trade, i hvert fall. Ok, nice. Pass på, han er her. Jeg kan rest der inne. Jeg kommer, jeg kommer, jeg kommer. Bare rest meg, bare rest meg! Nice. Deilig. Jeg la lang tid han brukte på å ta, da. Humor, hele gjengen. Humor, hei. Jeg har vått, ass. Du faen var intens matchet. Vant! Oh my god. Jeg fucka så jævlig Golgun, ass. Faen. Du gjorde det? Ja, jeg må... Jeg hater det når de flyr opp og sier faen ikke hvor de er. Helvete, ass. Ja, men bruk ikke... Nice stalker, da. Snap, hva skjer på Snap, mann? Jeg så den, mann. Veldig fint. Så det er stygge trin, altså. Jævlig spekt, altså. Det er det trin du ser, man, når du får en dildo i posten, man. What the fuck, me? Fuck you. Herregud, altså. So overhype, man. So overhype. Don't let me go. If I say we would die together, some die young, better hold on. No, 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 no. Don't let me go. Don't let me go. No, oh, nei. Hva nå? Vent da. Jeg vet ikke om hva de har møtt i sammen. Jeg husker en Dennis, men... Hva da? Han bruker... Scout, sniper, Nova Bomb, og så var det Night Stalker, Bovelen Gemini, og Sidearm. Og Syros sniper og Blenser. Ja, alle har sniper, så ingen av de har ammo uansett, så det er greit. Han passer første runde nå. Ja, da har de ammo, for faen. Og hvis de ikke dør, ikke sant, så tror jeg de får med ammo til neste runde. Ah, det er det det er, ja. Tror det er noe. Det er det det er. Gi jo mening. Ja da. Jo.
Bravo team. Stygge Ironkappen. Hadde du en scout der, ja? Eliminate all enemy targets. Nei, fuck. Hvilken dårlig side. Nei, en side funker den her. Litt færre for å komme inn. Her i dag? Nei. Nei. Jo. De står i spawn. Jo. De er i spawn. De er i spawn og snipe. Jeg vet. Slapp av, mann. Går du rundt, Mago? Ja. Pass på små. Flekk av Mago si for når du pusher, for da pusher jeg ut, jeg også. Ja, det er den her. Jeg pusher. Kom igjen, go. Jeg traff dem med naden, bare gå. Go. Jeg traff dem med naden. Nice. Det er bare han. Let's go. Special! Trespasser for the win! Da fikk to assist, jeg. Mange special. Nei. Sorry! Er ikke det de vi møtte i stad? Nei, det var en Dennis, men det var ikke sammen. Ja, for det var en som hadde den der emblemet. Ja, de er her nå igjen. Hittet en med granat, så han hittet en jævlig lite da. Åh, han er dritwick! Han dør av burn, nice. Jeg går inn på den siden, bare keep him busy. Nice. Enemy team. Special! Det er 100, man. Holy shit. Hva bruker du av den? Mida? Jeg har fått et kill, ja. Jeg bruker Mida og den der jabbehakke. Jabbehakk. Jabbehakke. Du er heldig. Jabbehakk. Det hører ikke noe fra Star Wars, man. Helt for real. Ja, de går ut. Nå er de ikke her. Bare forsiktig. Jeg tror de går ut. Ellers så camper de spawn. Åh, så kommer det to, da. Åh, ja, dritvik. Fuck! Nei, jeg også. Jeg tror han dør av burnen din. Ja, han er ikke inne. Nei, så er det... Han er inne i gangen her. Åh, he's gonna die. Nice, man. Gæren, han. Hvor skyter jeg, faen? Det vet ikke jeg, vel? Gotta save the ammo. Gotta save the ammo. Gotta save the ammo, dope. Ja, de har ikke fått noe ammo, de heller, eller? Nei, du. Nei. Ok, da er det egentlig ganske greit. Ja, nå har de jævlig snipermulighet når de er heavy ute der. Ja, men jeg bare pusher frem til de med en gang. Prøv i hvert fall. Det er så mye usynlig. Heavy ammo available. What? Jævla tulling. Oh my god, han går for rett. Trespasser oss, fy faen! Oh yeah. Jeg lover, ass. Holy shit, man. Jeg blir rekt, man. Hver gang jeg får killa, så øker damage nå, vet du. Stemmer. Åh, Franco, jeg liker ikke den connectionen, man. Nei. Relax, man. It's gonna be fine. Don't you worry about a thing. I remember the past, okay? Tror du ikke jeg gjør det, eller faen, mann? Det var meg det går ut over, for faen. Hvor jævlig, ja. Han er på det cheeky spot, ja. Ja, han var det i stad også. Doesn't matter! Get pooped on, bitches! Oh, shit! Yo, you fucka det, ass. Dere fucka det, jeg gjorde dritt, mann. 4 seier, da får vi på til 5, eller? Det var gøy, det var gøy, ja! Det er gøy når det går bra, men når det går dritt, så er det ikke gøy, altså. Det er ikke... Bitch! Nei, vi har ikke tatt det noe. Har vi ikke det, da? Nei, jeg fikk ting, jo. Faen, vi dampet ikke jeg, Maga. Flawless, jo. Let's go!